Det er best å sjekke at det fungerer når den skal opp i lufta. Fra og med i år, 2021, så er det en milepæl. Da skal vi bruke droner til å inspisere hele høyspentlinjenettet vårt på over 4000 kilometer. Da setter vi strøm på den, så da får folk holde litt avstand fra den etterpå. Vi skal ta nærmere 100 000 bilder av mastetoppen, og vi skal laserskanne skogen langs de 4000 kilometer med linje. Yes, da blir det takeoff. For 10 år tilbake siden, da var det montører som gikk alle linjer. Det gjorde de jo i sommerhalvåret, så det var sikkert en fin jobb å gå på tur, men det var veldig kostbar. Så det vi gjør i dag, det har langt lavere kostnad enn det vi hadde for 10 år siden, da vi gikk alle disse linjer. Vi tar laserdataene inn, og så bygger vi en 3D-modell av dette her, og fargelegger hvordan skogen ser ut, hvordan linjene ser ut, og hvordan masten ser ut. Og utifra det så kan vi plukke ut trær og kvister som er for nærme undervegetasjon eller sidevegetasjon. Og vi har en nøyaktighet på innenfor 5 cm på vegetasjonen som kan berøre linjene våre. Så lager vi noen datafiler av dette her, og videreformidler det til linjerydderne via mobiltelefonen. Her er jo, har han jo begynt å ta trasébilder etter at han har kommet inn på linja. Han tar bilder langs med traséen helt til han kommer til mast. Da vipper han ned, og så tar han bilder av masta. Så kan han zoomes inn på å sjekke etter feil på isolatorer og benslingskabler, topphatter. På en tur så er det alt fra 5 til 7 kilometer strekke i gangen. Drona flyr jo det der dobbelt opp, så han flyr ut, og så flyr den samme strekke tilbake igjen for å ta bilder i begge retninger. Vi har bilder av elg som ligger under linjene, og drona flyr over og tar bilder. Og den er nysgjerrig, kikker opp på den, men den legger ikke på sprang. Så dette med støy er et vesentlig forbedringspunkt med drone kontra helikopter. Så der er vi pionerer. Så hvis Agde gjør det, som er en spydspiss som nettselskap, så er det andre som kommer etter.